Her regningen. Perfekt. Jeg betaler med kort. Maten var virkelig god. Ja, jeg likte den veldig godt. Du kan betale når du vil. Flott. Her kortet mitt. Pip. Kortet vist. Hva? Det rart. La oss prøve en gang til. Selvfølgelig. Pip. Kortet vist. Nei, det kan ikke stemme. Du sikker på at det riktig kort? Ja, jeg bruker alltid dette kortet. Noen ganger skjer det. Dette veldig merkelig. Å nei, så pinlig. Slapp av, det går bra. Har du et annet kort? La meg se i lommeboken. Ja, jeg har et til kort. Bra, prøv det. Pip. Kortet vist. Seriøst? Igjen? Har du kontanter? Kanskje litt. Jeg har bare 100 kroner. Regningen 300 kroner. Ja, det ikke nok. Ingen stress. Dere kan ta dere tid. Takk for tålmodigheten. Dette litt ubehagelig. Ja, virkelig. Jeg forstår ikke hvorfor kortet ikke virker. Kanskje banken blokkerte det. Det har aldri skjedd før. Du kan ringe banken din. Ja, det en god idé. Ring dem nå. Vent litt, jeg sjekker bankappen først. Greit. La meg se her. Vent, jeg har en melding. Hva står det? Det står mistenkelig aktivitet. Å, da det derfor. Kanskje noen prøvde å bruke kortet mitt. Du bør ringe banken med en gang. Ja, jeg ringer nå. Ingen problem. Vi kan vente. Takk. Jeg håper dette løser seg. Hei, du har kommet til banken. Hei, kortet mitt fungerer ikke. Kan du bekrefte navnet ditt? Ja, jeg heter Anders Hansen. Takk, et øyeblikk. Klart. Kortet ditt blokkert av sikkerhetsgrunner. Blokkert? Hvorfor det? Vi oppdaget et mistenkelig kjøp. Jeg gjorde ikke det kjøpet.
Vi forstår. Derfor blokkerte vi kortet. Kan dere fikse det nå? Ja, vi kansellerer transaksjonen. Tusen takk. Vi åpner også kortet ditt igjen. Flott. Du kan prøve å betale igjen. La oss prøve igjen. Klart det. Her er kortet mitt igjen. Pip. Godkjent. Ja, Det fungerte. Perfekt. Takk skal dere ha. for en lettelse. Endelig, vi betalte. Ja, jeg trodde det skulle bli et stort problem. Banken sa det var mistenkelig aktivitet. Ja, jeg husker det. Men jeg vil vite hva som faktisk skjedde. Ja, det er smart. Jeg ringer banken igjen. Spør dem om alt. Det skal jeg gjøre. Hei igjen, hvordan kan jeg hjelpe? Hei, jeg ringer om kortet mitt. Ja, hva gjelder det? Kortet mitt ble avvist på en restaurant i dag. Ja, jeg ser det i systemet. Dere sa det var mistenkelig aktivitet. Det stemmer. Kan dere forklare hva som skjedde? Ja, selvfølgelig. Brukte noen kortet mitt? Det var et forsøk på et kjøp. Hvor skjedde det? I en annen by. Jeg var ikke der. Det vet vi. Derfor blokkerte vi kortet. Jeg forstår. Det var et sikkerhetstiltak. Er pengene mine trygge? Ja, pengene dine er helt trygge. Det er godt å høre. Er alt i orden? Ja, alt er i orden. Vi sender deg et nytt kort. Perfekt. Det kommer om 3 dager. Tusen takk. Jeg har et spørsmål til. Selvfølgelig. Hva gjør jeg hvis dette skjer igjen? Ring oss med en gang. Bør jeg endre passordet mitt? Ja, det anbefaler vi. Jeg skal gjøre det i dag. Flott. Takk for hjelpen. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig.
Er alt løst nå? Ja, alt er i orden. For en lettelse. Jeg lærte noe i dag. Hva da? Alltid sjekk banken og ha litt kontanter. Det er sant.